vi det godt. Det er ingen som plager oss, bortsett fra en motorsyklist fra Drøbak. Der har vi en bonde. Hvordan gjør vi dette da? Motorsykkel. Sesonger. En gang. 1000. Der har vi en automat. Ingenting her. Der er en video. Ja, men det er greit. Da kommer den i posten. Ja, det har vel vært betaling med kort for enkeltturer der tidligere, så har den gått over til videodømming der også. Så kommer det vel i posten i ettertid. Jeg tenker at regnet som har vært nå, det her gjorde godt for veien. Det er mindre støv. Virker fast og fin. Ja, det. Det er en vei på andre siden der da. Hei! Oi, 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 oi. Ja, fantastisk. Ja. Det var 18 grader nede i Vågå. Her er det da 13 i høyden. Innover vidda. Det er Lesja. Lesja kommune, ja. Ja, så bra. Ja, det er en bobil og overnatta i fjellheimen. Med lysene på. Da får vi håpe den får starte. Aha. 10 grader. Ja.
det kjenner jeg da. Men du bærer den nedover igjen. Der ligger elven igjen. Hei, hei. Passerte sikkert et fint utkikkspunkt nettopp, men det var ikke stort å se. Men nå kommer vi litt under taket, så da blir det mer å se. 9 grader. All time low. So far. Jeg har satt på litt varme etterpå. Det ble kjølig godt. Sommerhanskene er ikke store akkurat her, men det Ai. Jeg tror på en god værsdag for utsiktet her, vil jeg tro. Ja. Jeg ser ned mot Lesja-bygda. Ja, der kom vi inn på fast dekke. Ja, jeg kan ikke klage på fast dekke, så det var fint over fjellet. Det var rypa, det. Ja. Ja, det var så. Her er vi på andre bekke. Da forlater vi Lesja og inne i Dovre kommune. Ja da! Nå er vi på Dombås.
leken där den ut med många i det små. Skiten stor. Den står där. Skeppslandet! Finare!